Det er lørdag 25. august. Det er bare å gå bak i dalen i Strømsbukta på vei inn mot skytebanen. Skal vi gå opp i den legendariske hullet i Forhøen? På huletur? På huletur. Vi går mot en deilig tid nå. Fin tid med fine farger. Og god lukt. Det lukter sånn. Ja, det lukter deilig. Hva er det du sier for noe? Det er ikke akkurat så lett tilgjengelig. Nei. Det er ulike opp gjennom her. Men Rigmor, ja. De fleste holder ikke lett tilgjengelig. Sier du det, Per? Den store klatreturen er over, og vi skal krype inn i det megasvære hullet som går tvers gjennom Forhøen. Ja. 2 meter. 2 meter. Men like fullt et. Et hull gjennom fjellet for det. Rev du ned stein? Au! Nei, men det gjør så jævelsk opp i skarpe steiner. Jeg sier, hvor du ble av ryggsekken? Vel, jeg klarte jo selvfølgelig å gjøre en liten tabbe i dag også. Ja. Jeg skulle bare legge den bort på en fjellhylle her borte. Og så ramlet den bare... Dit ned, helt der nede ligger den. Hvor er det verst å gå her? Der du står. Og så blir det gradvis verre etter hvert som du kommer bortover. Må du ikke ramle? Det er bare å klatre. Ja. Hold deg fast. Hold deg fast. Vi skal rundt den her. Ja, du må rundt deg. Sving deg rundt der. Vaps. Sprut litt stein. Men det er jo ingen plass å holde seg. Jeg synes ikke dette er artig. Problemet er at vi har litt av knikk vi skal ned her, og den går beint ned. Men det er jo ikke langt. 8-10 meter. Her skulle vi ha et lite tau. Ja, det har ikke vært dumt. Der du har gått ned. Å nei, ikke... Nei, Per, du kan ikke stå sånn. Opps! Hva du sier, Rigmor? Er du litt fortvilt nå? Ja, nå står jeg her på fjellhylla, og jeg føler meg lost. Ja, jeg må ta imot deg når du kommer sigende ned. Du legger meg ned der, og så tar jeg imot beina dine når den kommer. Nå er det på skuldra mi. Hva så? Hva? Er du nede? Nå er du nede. Du er tullet! Det er så tøft! Litt av utfordringen med å gå gjennom Forhøen, holde i Forhøen, er at vi er litt midt i skytebanen. Men du, vi er jo egentlig godt fornøyde med at nå bare er lokale folk. Ja, det er bare lokale som skytebanen. Det ble aldri Tromsø sin flyplass. Nei, flyplass! Sin skytebanen, det er vi glad for. Nei, det er bare... Nei, men det er litt action her oppe, hæ? Men vi var godt ute av zona, i hvert fall. Før den bytte.